Det er spilt 82 minutter når FK Sharon går opp i ledelsen 2-0 mot Volna Prinsk i den belarusiske fotballligaen. Det er ikke straffesparket denne kampen kommer til å bli husket for, men feiringa til Vladislav Subovic. Forsvarsspilleren har nemlig tenkt å fri til kjæresten sin, og alt ligger til rette for at dette skal bli en spesiell opplevelse. Lagkammeratene stiller opp, blomsterbukett er kjøpt inn, og fotograferne er klare for å forevige dette minnet. Og spesielt blir det. For den ene vakta har nemlig ikke fått beskjed om det planlagte frieriet, og tror kjæresten er en banestormer. Subovic er tydelig frustrert over sikkerhetsvakta, men med litt assistanse fra spilleren og dommeren får han omsider gått ned på kne igjen. Ting kunne fort gått fra vondt til verre, men heldigvis får han et ja fra sin kjære. Dommeren heier også på kjærligheten, men etter regelboka må han belønne det med gult kort for drøying av tid. Videoen av frieriet er sett over 10 millioner ganger, og det er liten tvil hvem som kom til å være dørvakt i bryllupet.